er veldig morsomt for meg å være her, og ikke minst å se utover en sånn forsamling hvor alle er opptatt av læring. Så da tenker jeg at vi deler noen ting. Men så er det da samtidig, skal vi se om vi får litt opp her. Der, tusen takk. Samtidig så er det jo da litt deprimerende for meg å tenke på at det er ikke så veldig mye av det jeg kommer til å si som dere kommer til å huske. Jeg er ganske sikker på at dere kommer til å huske det innlegget som var før meg, men mitt innlegg er jeg litt usikker på hvor mye dere vil komme til å huske fra. På samme måte som jeg kommer til å glemme veldig mye av det jeg hadde tenkt å si til dere. Men samtidig så er det jo sånn at det er jo ting vi ikke klarer å glemme, eller i hvert fall ting vi husker over veldig lang tid. Ofte er det ting vi ønsker å glemme, men som vi ikke klarer å glemme det. Hvorfor er det sånn? Og noen av disse minnene, sånn som for eksempel kanskje dette minnet her, er da assosiert med mer sånn emosjonelle følelser. Og dette her illustrerer hjernens dilemma, og det er det at på den ene siden så må jo hjernen være så plastisk, kunne endre seg veldig raskt for at vi skal kunne lære nye ting, men samtidig så må den være så stabil at vi ikke glemmer ferdigheter vi har lært, eller også minner. Og det er dette som er fokus for min forskningsaktivitet. Det er nettopp dette spørsmålet, hvordan klarer hjernen å danne nye minner i løpet av sekunder, uten at det går utover de minnene og de ferdighetene som vi har, har lært, og som vi kan huske i 10 år. Og som dere helt sikkert har hørt mange ganger, så er jo vår menneskelige hjerne den er ekstremt kompleks. Vi har over 100 milliarder hjerneceller, og hver av disse, så det er, liksom, det er like mange hjerneceller som det er stjerner i Melkeveien, derfor dette flotte bildet, og hver av disse hjernecellene har kontakter med 10.000 av andre hjerneceller. Så da kan man jo begynne å spørre seg, kan vi egentlig klare å forstå hvordan disse elektriske signalene mellom de enkelte hjernecellene gir opphav til læring og til følelser og våre tanker? Det som er veldig morsomt nå med neurovitenskap, med hjerneforskning, oi, der gikk det litt for fort, det er det at vi har fått utrolig mange verktøy i dag som gjør at vi kan studere dette i detalj. Så nede til venstre her så ser du aktiviteten til hver eneste hjernecelle til en zebrafisk, mens denne zebrafisken gjør en oppgave. Her skulle det vært en video nede til høyre her, hvor du viste hjernecellene til en mus, i synshjernebarken til en mus, når den går i en sånn VR-oppgave i labben vår. Vi kan også ha metode hvor vi klarer å styre hjerneceller ved hjelp av lys. Jeg kommer ikke til å komme inn på det i dag. Men uansett, vi har et verktøykasse som er helt fantastisk for å klare å nå i detalj studere aktiviteten til hjerneceller og assosiere den med atferd. Men disse metodene kan ikke vi bruke i mennesker, og pluss at menneskehjernen vår er så kompleks at det er vanskelig å få noen detaljkunnskap om den. Og derfor er det jeg og mange andre studerer dyr for å prøve å forstå noe om menneskehjernen. Og hvis man ser på pattedyrhjernen, på en måte bare en sånn bilde som er vist her, så ser man at det er veldig stor forskjell i størrelse og også i form. Men det, hvis man går litt mer detaljert og så ser på oppbygningen til disse hjernene, så ser man det at de har veldig mange likhetstrekk. For eksempel, så hvis man ser på den enkelte hjernestelle, det er på en måte byggesteinen til cellene, fra en rotte, sånn som er vist her, og et menneske, så er de er forbausende like. Vi klarer nesten ikke å skille hvordan de ser ut. De er like egenskaper. Og hvis man ser hvordan de da er bundet sammen i strukturer, så ser man også at de strukturene er veldig like. Både i utforming, her er denne hukommelsestrukturen, hippocampus som var nevnt i innledningen, eller introduksjonen, hos en rotte og også hos en menneske. Og man ser at de ikke bare er de på en måte ser de like ut, men de har også veldig lik funksjon. Så det vi da kan gjøre er at vi kan da i dyr, sånn som er vist her, så kan vi merke de ulike hjernecellene. Her er merket alle hjernecellene som har en sånn dempende aktivitet i musehjernen. Så kan vi gå inn, og så kan vi drive og manipulere på dem, og vi kan se hvordan er det de er koblet sammen, og hvordan virker de sammen. Og det kunne vi selvfølgelig ikke gjøre i vår menneskelige hjerne i det hele tatt. Og det vi da har lært fra dette, det er at vi ser at hjernecellene er koblet sammen i sånne nettverk. Det kan enkelt tegnes som sånn koblingsskjema. En hjernecelle sender sine utløpere til mange andre hjerneceller, og sånn kobles de sammen. Og det vi da mener, det er at et minne, det er en liten sånn samling med sånne hjerneceller, som da er bundet sammen mye sterkere enn de andre hjernecellene er. Så det på en måte utgjør da et minne, er dette lille enheten her av disse hjernecellene.
Et annet minne vil da innebære en annet lite sånn kompleks av sånne hjerneceller som så bundet sammen til nye minner. Og den strukturen som veldig viktig for å danne nye minner, det den strukturen som heter hippocampus, som ligger dypt inne i vår hjernebark, som vist her. Og den helt avgjørende for at vi skal klare å danne nye minner. Og man ser at hvis man får skade på denne strukturen, så klarer man ikke lenger å danne nye minner. Du klarer å gjenhente gamle minner, men du klarer ikke å danne nye minner. Og det en av de tingene som skjer under Alzheimers lidelse, der det at du får skade på den hippocampus-strukturen, du klarer ikke å skape nye minner. Som fryktelig. Du lever i nåtiden, og du kan ikke skape deg nye minner i det hele tatt. Og hvis man ser på oppbygging av hjernen, så ser man hvorfor det sånn. Og det det at hippocampus, den på en måte, her den på bunnen, da, men den på toppen av et sånt hjernehierarki, og mottar informasjon fra alle sansene våre, går inn i hippocampus, og hippocampus setter da sammen denne informasjonen til minner av hendelser, som består av hvem var det som var til stede, hva var det man gjorde, og hvor var det dette skjedde. Og denne koblingen til hvor denne Nobelprisen i medisin kommer inn med. For det kanskje ikke så intuitivt at stedsans og hukommelse så tett knyttet til hverandre, men hvis man tenker etter, så det veldig vanskelig å skille et minne fra det stedet det foregikk. Og nå vet jeg ikke om jeg klarer å starte denne videoen faktisk, men du skal se. Nei, det går ikke. Jo, der går det. Så i det arbeidet jeg gjorde tidligere, så var det nettopp jobbet jeg sammen med Maybritt og Edvard Moser i Trondheim. Og det vi da gjorde var at vi registrerte aktiviteten til enkelte hjerneceller i disse områdene. Og her ser du nå en video av en rotte som løper rundt omkring i en boks, mens jeg kaster sånne sjokoladesmuler til ham. Og de hvite prikkene som kommer opp på skjermen, det nervesignalet til en enkelt hjernecelle. Og hvis vi speeder opp denne filmen nå, så ser du at rotten løper rundt, denne hjernecellen den driver og sender sine hjernesignaler, og så plutselig så ser du at det ikke vilkårlig sånn som så den sender hjernesignalene sine. Den lager et sånt kart over omgivelsen der hvor kart over omgivelsene sine. Og hvis man begynner å måle på det, så aktivitetsfeltene likesidet til trekanter. Og det ganske utrolig når du tenker på at dette et kart som dannet dypt inne i hjernen. Disse hjernecellene ser ingenting. Men jeg skal ikke snakke mer om dette her, bare at dette var det som da Maybritt og Edvard fikk Nobelprisen for i medisin, sammen med John O'Keefe i England. Men jeg nå blitt mer opptatt av hvordan det sånne kart og minner dannes. Og det som skjer når vi lærer, det at koblingene mellom hjernecellene de styrkes. Man sier at «cells that fire together, wire together». Så hvis de aktive samtidig, så styrker de forbindelsene mellom hverandre. Og dette var en annen norsk forsker som oppdaget dette fenomenet sent på 60-tallet. Terje Lømo, som fortsatt still going strong, han fant dette fenomenet, og det gjelder på samme måte for nakensnegl som svømmer i havet, som det gjelder for alle dyregrupper, også opp til mennesket. Så det også et banebrytende funn som norske forskere da har gjort. Og det sånn at tidlig i livet, så det sånn at, eller under fosterutviklingen, så det sånn at da utvikler hjernen seg. Så alle disse nervecellenettverkene, de dannes under fosterutviklingen. Men det faktisk sånn at de ikke funksjonelle, eller mange av dem ikke funksjonelle, før de blitt trent eller før de blitt stimulert på riktig måte. Og hvis man da ser på hva som skjer under utviklingen etter at barnet eller dyret født. Så hvis du har fødsel her til venstre, og så har du på en måte hvordan barnet vokser opp, så ser du at det periode for de ulike systemene i hjernen, som plutselig får de en voldsomt høy grad av evne til endring, plastisitet. Og så lukker det vinduet seg. Og så kommer et nytt område, så ser man at sansområdene kommer først. På en måte, de blir først sånn stor evne til endring, og så kommer motoriske områder, og til slutt høyere kognitive funksjoner, som varer helt opp, nå tror man at det varer langt opp i ungdomsårene. Så hvis man da først tar for seg det som skjer med disse sansområdene, med synshjernebarken og synssystemet som har studert mye, og vi har også studert det, det dette som har med samsyn å gjøre. Vi tar det helt for gitt, de fleste av oss, at informasjonen fra ett øye ikke helt identisk med den andre, men det kommer sammen i hjernen, og på den måten så får vi et bilde av et objekt, så vi kan få dybdesyn. Men dette ikke etablert før vi trener det. Så i den
Når barna er født, så er det ikke sånn at de har et samsyn. Så de trenger riktig stimulering på riktig tid for å klare dette her. Og det man ser er da hos barn med som er sjeløyde, så har jo ikke de det samsynet. Da vil de to øynene ikke få informasjonen som det kobles ikke riktig. Og det da hjernen gjør, det er at den slutter etter hvert å bruke, den bruker bare ett øye, den slutter å behandle informasjonen fra det øyet som skjeler. Og hvis dette får lov til å forbli ubehandlet, så kan da man bli funksjonelt blind på det øyet som er helt friskt, men man klarer ikke å se med det lenger, for hjernen har sluttet å se med det øyet. Og det kalles for amblyopia. Men så vet dere at dette her kan jo faktisk behandles ganske enkelt med å sette en lapp på det dominerende øyet, og da tvinger du hjernen til fortsatt å bruke begge øynene. Men det er sånn at hvis jeg hadde utviklet en amblyopia, og så hadde jeg fått et lapp på det øyet som da var dominerende, så ville jeg ikke klare å få et funksjonelt syn igjen, så det vinduet er lukket. Og på samme måte så ser man i de motoriske områdene det som har å gjøre med for eksempel bevegelse av fingrene å gjøre. Denne figuren er litt komplisert, men man kan si at det er sånn at i hjernen vår så er det sånn at de alle ulike delene av kroppen vår er representert i hjernebarken, også fingrene. Så de gule pilene her, det viser da fingrene på venstre hånd, og dette her er da vist for fiolinspillere som bruker venstrehånden for å spille fiolin. Og da ser du at i kontrollindivider så er det korte, lite område disse fingrene utgjør, mens hvis disse som spiller har spilt mye, der er det større del av hjernebarken deres brukes til å styre de fingrene på venstre hånd. Og så har man da sett at dersom man starter å spille tidlig, så får disse endringene mye større effekt. Så hvis man starter å spille når man er sånn under 10 år gammel, så vil da større del av hjernen styre de fingrene som er på venstre hånd. Men hvis man starter etter man er 15 år, så har det ikke lenger så mye å si. Så da kan man spørre seg, hva er det som, noe som skjer i hjernecellene når disse endringene skjer? Og da har man gått til mus, og så har man lært mus en komplisert oppgave for en mus, og det er å stikke labben eller den poten sin ut av et lite sånn vindu, og så gripe fatt i en spagetti og ta den inn, og så spise den. Det høres ikke så komplisert ut, men for en mus kan det være ganske komplisert. Og man ser at noen mus klarer denne oppgaven veldig bra, mens andre mus ikke lærer den i det hele tatt. Og så har man sett på hva er det da som skjer på hjernecellene. Og det man da ser er at det er ikke så lett for dere å se, og ikke forstå heller kanskje, men det er at disse klumpene her, det er da koblinger mellom hjerneceller. Så det man ser er at de musene som lærer oppgaven godt, de får mer sånne koblinger, mer nydannelse av hjerneceller, enn det de musene som ikke gjør det. Så det er det som skjer i hjernen, det er faktisk strukturelle endringer som skjer i hjernen. Så kan man gå til høyere kognitive funksjoner, sånn som språk, og så ser man er hjernen aktiv når man hører eller snakker et språk. Og da ser man også forskjeller på barn og på voksne. Så hvis man sammenligner hvor i hjernen er det hjernen er aktiv når man snakker eller hører et språk hos barn, så er det mer sånn i fremre hjerneområder, mens hos voksne så er det da mer i bakre. Det er selvfølgelig sånn at det her er hele hjernen, men det er det som er forskjellene, er at det er ulike deler av hjernen som er aktive. Og det må bety at det har skjedd fysiske endringer i hjernen under innlæring av språket. Og det vet jo dere selvfølgelig mye, mye bedre enn det jeg vet i det hele tatt. Men det er jo også sånn at tidligere så trodde man det at bare det å få eksponering for ord, i hvert fall var det sånn forskning på i USA, det gjorde at du ville få en økt språkforståelse, økt ordforråd og også språklig utvikling. For det man da snakket om var at man hadde kalt det man kalte for en 30 million word gap. Og det betyr at barn som er født i høyinntektsfamilier i USA, de hører faktisk inntil 30 millioner flere ord før de er 3 år enn det lavinntektsbarn, altså barn fra lavinntektsfamilier. Så trodde man at det å bare høre ordene var det som hadde betydning. Men når man da dissekerte dette nærmere, så fant man ut at det var ikke det å høre ordene, det var hvor mange samtaler barna hadde vært involvert i som hadde betydning for ordforrådet og også leseforståelsen. Og når man da gjorde tester av disse barna med sånn hjerneavbildning, så man at når de lyttet til tekst,
så hadde de barna som da hadde mest erfaring med samtaler, de hadde også høyest aktivering i dette språksenteret, sammenlignet med barn som ikke hadde da vært involvert i så mange samtaler. Og noe som også er viktig med språk, er jo dette å snakke flytende. Vi snakker jo, ingen kan, altså jeg har norsk som morsmål, så derfor snakker jeg flytende norsk. Og når er det dette vinduet for å bli flytende i et språk, når er det det lukker seg? Jeg snakker ikke flytende i engelsk. Alle kan høre at jeg er veldig norsk når jeg snakker engelsk. Det slipper jo dere å høre i dag, men det er sånn det er. Og så har man da undersøkt barn som kommer til USA. Det er jo utrolig mange som kommer til USA. Så har man funnet ut når er det de slutter å snakke uten aksang. Og da har man funnet ut at hvis barnet kommer til USA, eller kommer da til et nytt, blir eksponert for et nytt språk, før de er ca. 7 år gamle, så klarer du ikke lenger å høre at de ikke er morsmålet deres. Men etter hvert så vil du alltid, uansett hvor lenge de har bodd i det landet, stort sett så klarer du å høre at de har en aksang. Vi hører det utrolig godt også med folk som kommer til Norge, så klarer vi også å plukke opp dette her. Og det er fordi at man mener at det vinduet for å utvikle språket, det lukker seg rundt sånn, rundt 7 års alder, der da denne plastisiteten da synker veldig. Så har man funnet ut at dette gjelder ikke bare det å høre språk, det gjelder også andre modaliteter. Så det betyr sånn som døve barn, vanlige spedbarn, de begynner jo å bable, og de har språklignende lyder i sin babling etter hvert. Mens døve barn, de har problemer med å utforme de lydene som ligner på språk. Men så har man sett at dersom døve spedbarn blir utsatt for døvespråk, så begynner de faktisk å bable med hendene. Det er det som er vist her. At vanlige, eller hørende spedbarn, de også har bevegelse med hendene, men det er meningsløst. Mens da døve barn begynner da å bable med hendene hvis de blir eksponert for døvespråk. Så det betyr at det er på en måte, språkeksponering er uavhengig om vi hører det, eller om vi utøver det med en annen form for modalitet. Og det betyr også det at hjerneområdene våre kan faktisk endre seg avhengig av hva vi har behov for. Så hvis man ser på blinde, så er det sånn at hvis de leser blindeskrift, så vil det være den områden av hjernen som da behandler synsinformasjon, den blir aktivert. Så her ser du baksiden av en hjerne, man ser hjernen til et menneske bakfra, og i bakhodet vårt så sitter det området som har med syn å gjøre. Og en blind person, en som er født blind og som leser blindeskrift, har veldig stor aktivering i synshjernebarken ved å da ta på blindeskrift, mens en vanlig seende person ikke har noen aktivering i synshjernebarken. Hvis jeg tar på noen ting, så vil jeg ikke få aktivering i synshjernebarken. Og det viser at synshjernebarken til dette mennesket her har endret funksjon, så plutselig er da involvert i det å føle. De på en måte ser faktisk med å føle. Så er det sånn at dette kan man fremprodusere også hos voksne. Man har gjort forsøk hvor man har blindet personer, seende personer, i inntil 5 dager. Og da ser man, det er ikke så lett for dere å se, men da ser man også hos dem en liten aktivering i synshjernebarken når de da føler på denne type blindeskrift. Det er også vist at når du da tar bort det bind for øynene, så går den effekten bort. Men det viser at vår evne også, altså vår voksne hjerne, også har evne til endring, om ikke i like stor grad som hos barn. Og det er, for dere kan være veldig intuitivt at det er sånn, men det er faktisk ikke så, eller i hvert fall i vitenskapen, så var ikke det helt akseptert at det var sånn. Men det var Mike Mersnick på midten av 70-tallet, han undersøkte dette hos aper. Og det er sånn, i hjernen vår så er det sånn som jeg sa, at alle delene av kroppen vår er representert i hjernen vår. Så hvis man ser på fingrene, så er det sånn at fingrene våre de styres av naboområder i hjernen vår. Og det kan man på en måte illustrere sånn at ringfingeren, eller lillefingeren er rød, og så er ringfingeren grønn, og så videre. Og det Mersnick gjorde, det var at han tok voksne aper, og så kuttet han nerveselleforbindelsen til en av fingrene, og så han hva skjer nå med representasjonen i hjernen over tid. Og det han da fant, det var at etter ca. 8 måneder i den voksne hjernen, så overtok
Det området som da vanligvis representerte de andre fingrene, det overtok det området hvor den fingeren som ikke var funksjonell lenger. Og det viste da at også den voksne hjernen har plastisitet. For det var sånn at helt inntil 80-tallet så trodde man at den voksne hjernen var helt statisk. Ingenting skjedde. Vi kunne selvfølgelig lære litt ting, men det var ingen fysiske endringer som skjedde. Mens disse forsøkene her, de viste at de gjorde det. Og hvis dere skal lese en bok om dette her, så kan jeg anbefale denne her, den boken her, The Brain That Changes Itself. Det er en fantastisk godt skrevet populærvitenskapelig bok som forteller litt om utviklingen av hjerneplastisitet, hvor vitenskapen der, og har mange fantastiske eksempler og hvordan hjernen klarer faktisk å regenerere seg selv. Den er over 10 år gammel nå, men det har ingen betydning, så den vil jeg varmt anbefale. Og så kan man jo spørre seg, hvorfor er det sånn da at vår plastisitet i hjernen den er lavere i den voksne hjernen? Og er det også hensiktsmessig at den er det? Hvorfor kunne ikke vi lære like godt som disse ungene, eller de små dyrene? Det hadde vært veldig kjekt for oss å kunne lære så kjapt som de gjør. Og det har vi studert i detalj, og det vi ser det er at når hjernen til unge viser dyr, når den går fra å være unge til voksen, så kommer det inn noen sånne molekyler som legger seg rundt hjernecellene. Og vi har vist at dette her er det som da reduserer hjerneplastisiteten til disse dyrene. Og det som da er selvfølgelig gunstig med det, er det at nå har vi hatt alle disse omorganiseringene i hjernen med disse kritiske periodene, de periodene med økt plastisitet, og nå ønsker vi å bevare dem. Vi vil ikke hele tiden prøve oss å lære nytt og sette opp de nettverkene på nytt. Så derfor så tror vi at dette her er en måte som hjernen kan på en måte begrense og bevare disse ferdighetene. Men så er det sånn at vi vet faktisk ganske mye om hvordan minner oppstår, men vi vet veldig lite om hvordan minner klarer å lagre så lenge. Så det var det vi da ønsket å teste ut, for vi tenkte at er det sånn at disse molekylene her også kan være på en måte et fysisk rammeverk for å forklare hvorfor vi klarer å lagre minner så lenge. Så for å undersøke dette her, så trenger vi en god modell for å etablere minner veldig kjapt og som varer veldig lenge. Og for det så går vi til mer sånn emosjonelle minner, fryktminner. Og hva vi da gjorde, det var at vi tok en rotte, og så assosierte vi med, eller tok en rotte, og så tok vi et lysblink, og så lot vi den rotten da oppleve et veldig sånt lite elektrisk støt når den så det lysblinket. Og det er ikke mer enn at det er ubehagelig når du tar på det, men det er ikke som et strømgjerde i det hele tatt. Men rottene blir veldig redde av dette her, så bare etter et par treninger, så har denne rotten lært den assosiasjonen med det lyset og det elektriske støtet, og den responderer med at den sitter helt musestille. Og hvis vi da tester etter en måned bare med lysblinket, så ser vi da også at disse rottene, som er vist her i denne blå søylen her, de blir veldig redde bare ved å se dette lysblinket, så vi har da klart å etablere et sånt langtidsminne. Og det vi da gjorde, det var at vi fjernet disse nettene i en liten del av synshjernebarken hos disse rottene når de hadde lært den oppgaven, og så testet vi den i dette langtidsminnet for å se om disse nettene da hadde noe å si for langtidsminnet. Og det fant vi at det faktisk hadde. Så disse rottene som du ser i rødt her, som ikke lenger har disse nettene i denne delen av synshjernebarken, de klarer ikke lenger å huske det langtidsminnet. Så dette, og med en del kontrollforsøk, gjorde at vi da nå tror at nettopp de nettene her er viktige for å lagre langtidsminner. Så kan man jo spørre seg, dette er i rotte, har dette noe å si for oss i det hele tatt, og også i deres perspektiv med læring? Vi mener at det har det. Hvis man ser på schizofrenipasienter for eksempel, så ser man at de faktisk har færre av disse nettene i noen deler av hjernen, og vi har vist at det gjør at de har mindre dempende aktivitet, det er også for andre lidelser. Men hvis vi da går tilbake til det som har kanskje mer denne historien å gjøre, så ser man at etter en ryggmargsskade, så det som da skjer er det at man kan bli lam, og det som skjer er det at hjernecellene klarer ikke å vokse over skadestedet, og mye av grunnen til det er at du får voldsom oppregulering av disse nettene. Du får masse sånne nett i det skadestedet, så det blir en fysisk barriere for nervecellene å vokse over skadestedet. Men hvis du da fjerner de nettene etter en ryggmargsskade og kombinerer det med trening, så får disse rottene en veldig stor bedring i sin rehabilitering.
Og det er litt av det samme som skjer med et ordentlig hjerneslag. Så dette er da bare en illustrasjon av en hjerne, hvor det har skjedd et hjerneslag, og du får et dødt hjernevev. Men det som viser seg at det området som ligger rundt det området som er dødt, der er det en naturlig fjerning av disse nettene, som er det som jeg har vist som ligger i hodet vårt. Og det gjør at vi får en mye større plastisitet i dette området her. Hjernecellene kan faktisk da i mye større grad klare å lage nye forbindelser i det området som er rundt skadestedet. Og hvis du da kombinerer det også da i aper eller hos mennesker med trening, så ser man at man kan da få en økt funksjonalitet ved å trene ganske rett etter det slaget. Og det er jo også det som gjør at behandlingen i dag etter slag har jo endret seg drastisk. I gamle dager så var det sånn at du skal ligge helt dønn stille, helt immobil, og du skal bare bli frisk, mens i dag så begynner man å trene sånn som dere helt sikkert gjør veldig mye av, med en gang, eller i hvert fall så raskt som mulig etter skaden. Så jeg tenkte jeg skulle avslutte bare med litt sånn eksperimentelle behandlinger, som ikke egentlig er behandlinger i dag, men som man ser kommer etter da, for eksempel hjerneslag. For jeg tenker det er også viktig for dere å ha, selv om dere sikkert ikke da holder på med hjerneslag alle sammen, så i hvert fall sånn utfordringer etter skade. Og det man da prøver å konsentrere seg om nå, det er selvfølgelig man prøver å begrense skaden, men når skaden først har skjedd, så prøver man nå å finne behandlinger som kan nettopp øke denne plastisiteten, og kanskje også klare å finne metoder som kan erstatte det ødelagte vevet. Og det ene er dette med å fjerne de nettene som jeg snakket om, det er faktisk under utprøving i ryggmargsskade også hos mennesker. Det har sine utfordringer der som jeg ikke har tid til å snakke om nå, men det er i noen grad lovende for ryggmargsskade. Men det man prøver seg på i hjernen er det at man kan klare å øke nydannelsen av hjerneceller i hjernen. I vår hjerne så er det veldig lite grad av nydannelse i hjernen, men det er faktisk i denne hippocampusstrukturen så er det noe nydannelse. Og så prøver man å finne ut, finnes det måter å sprøyte inn nye hjerneceller i det skadete området. Og da viser det seg det at det vanlige antidepressiva, de har jo selvfølgelig en god virkning i å behandle depresjon, men de er veldig potente også til å øke plastisiteten og også bedre rehabilitering etter hjerneslag. Og de gjør det ved at de øker den plastisiteten, og de også fører til mer nydannelse av hjerneceller. Så det er en måte man da bruker det. Enda mer eksperimentelt er at man prøver å se og injisere nevronale stamceller. Og stamceller er jo sånn at hvis de kommer inn i et område hvor de har riktige forhold, så kan de faktisk bli til for ulike typer celler. Nevronale stamceller blir da til ulike typer hjerneceller. Og det er klart at dette her er veldig, veldig eksperimentelt. Det er i noen grad lovende, men det er langt, langt frem for dette. Vi vil se dette som en behandling. Men det er gjort noen gjennombrudd veldig nylig, som gjør at man ser faktisk at disse stamcellene kan klare å integrere seg i et nervecellenettverk og bli funksjonelle ved nerveceller. Denne figuren er litt komplisert, og kanskje sånn på tampen er vel komplisert. Men det jeg i hvert fall vil ha dere til å bare se, det er at hvis dette er måling av hjerneselleaktivitet ved hvile, og dette er responsen til hjernecellene når du har en eller annen form for stimulering, så ser du at den er svak. Etter at du da initierte sånne stamceller i mus, en måned etter at de fikk da dette hjerneslaget, så de initierer stamcellene i det området hvor de hadde slag, så ser du at disse cellene har da blitt integrert til funksjonelle nerveceller, og de har en mye større respons på den stimuleringen som da blir eksponert for. Så jeg tenkte bare å avslutte med det, at du kan se, dere har jo på en måte, dere gjør dette i praksis, men jeg håper at dere kan kanskje se at det vi gjør mer sånn detaljert om hjerneforskning, det kan i hvert fall være at innsikt i sånn hjernefunksjon hos dyr kan forklare noen atferder hos mennesker. Det er masse å ta, jeg kan bare skrape i overflaten her. Men kanskje kan også det at hvis vi klarer å forstå litt mer om mekanismene, som hva som faktisk skjer i hjernen, så kan dere finne de mest effektive da, intervensjonene. Og så mener jeg også at hvis vi kan studere og få mer innsikt om de ulike lidelsene og ulike utfordringene som barn eller voksne har, så kan det også gjøre at man kan bedre velge de riktige intervensjonene å bruke. Så da er dette her, jeg gjorde selvfølgelig lite av dette her selv,
Så dette vår forskningsgruppe, og spesielt vil jeg takke Christian Lensjø og Elise Thomsen og Mattis Vigestrand som gjorde de eksperimentene som jeg snakket om. Så tusen takk, og lykke til med resten av konferansen.